Ja. Denne gruppen som heter Kaka Blues and the Funky Shoes. Vi mange av medlemmene her, vi har gått på studio oppe på Notodden på Blues studien. Der har vi spilt sammen og funnet hverandre, og nå står vi her i solskinnet. Så neste låt, det faktisk en låt som skrevet av Santana, som heter Oye Como Va. Der har vi gjort noen lik på låta, vi har fått med oss noen rappere her, så vi får kjøre i gang og se hvordan det går. Yeah.
Takk, takk. Kaka Blues and the Funky Shoes, alle sammen. Ja.